Takk, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til digitaliseringsministeren. I svar til meg på et skriftlig spørsmål datert 2.5.18 svarte samferdselsministeren at, citat, «Det digitale mørket er blitt gradvis borte de fire siste årene», citat slutt. Kan digitaliseringsministeren forklare innbyggerne i grisgrendte strøk i hele landet hvordan dette henger sammen med at Telenor har meldt at de ikke lenger vil reparere brudd på kobbernettet, uten at de gir noen garantier om at det vil bli tilgang til internett om så skjer? Vil ikke disse da risikere å havne i en digital skygge? Statsråd Astrup. President, takk for spørsmålet. Telenor har besluttet å fase ut kobbernettet. Kobbernettet er mange steder over 100 år gammelt, teknologisk utdatert og i dårlig forfatning. Telenor opplyser at gjennomsnittshastigheten på internett levert over kobbernettet er 10 megabit per sekund. Til sammenheng er gjennomsnittshastigheten på internett levert over 4G over 70 megabit per sekund. Tall fra Telenors mobilnett viser at databruken øker med over 30% hvert eneste år. Internett over kobbernettet er dårlig rustet til å møte denne utviklingen. Jeg tror derfor at saneringen av kobbernettet vil medføre at befolkningen får et langt bedre og mer fremtidsrettet tilbud enn det dagens kobbernettkunder har i dag. Norge har mobil- og bredbåndsdekning i verdensklasse. De siste årene er tilbudet blitt vesentlig bedre for de aller fleste. Siden 2013 har over 1 million flere nordmenn fått tilbud om fiberbasert bredbånd siden regjeringen tiltrådte i 2013, og mer enn 90 000 husstander som ikke hadde mulighet til å få internett med grunnleggende hastighet har fått nettopp det. Den siste dekningsrapporten viser at det nå er under 1000 husstander som mangler internett med grunnleggende hastighet. President, økende digitalisering i samfunnet gjør at innbyggere og næringsliv må ha stabil og god tilgang til internett. Jeg har derfor forståelse for at kobbersaken skaper bekymring, og jeg mener det er svært uheldig hvis kobbersaneringen fører til at tilbudet i en periode blir dårligere. Alle som mister telefontjenesten når kobbersaneringen gjennomføres, skal sikres en alternativ telefonitjeneste. Telenor har plikt til å sørge for dette, og må altså feilrette dersom det ikke finnes tilfredsstillende alternativer eller erstatningsprodukter. Telenor har ikke leveringsplikt på bredbånd. Jeg mener likevel det er viktig at kundene som i dag har bredbånd over kobbernettet, og som ikke har et annet alternativ i markedet, bistås av Telenor på en god måte. Departementet og Nasjonal kommunikasjonsmyndighet er derfor i dialog med Telenor om saken, og jeg har selv nylig tatt opp saken med Telenors ledelse. Nkom har i et brev også bedt Telenor om å redegjøre bedre for hva som skjer når selskapet moderniserer nettet, og hvilke rettigheter kundene har. Telenor har for øvrig nylig opplyst til departementet at alle de kundene som nå har fått varsel om stans i feilretting på kobbernettet fra 1. mai 2019, ifølge Telenors egne data, skal ha tilgang til annet kablet nett, fiber- eller kabel-tv-nett, eller ha god mobildekning, altså 4G, fra Telenor. Telenor har altså, ifølge de opplysningene departementet har mottatt, ikke sendt brevet om stans i feilretting til kunder som, ifølge selskapets egne data, ikke har god mobildekning eller noe annet kablet alternativ tilgjengelig. Nkom og departementet og regjeringen følger situasjonen og utviklingen tett og vurderer fortløpende om det er behov for nye tiltak. Langholm Hansen. Takk, president. Takk for svaret. I dag har Telenor faktisk sendt ut en pressemelding der de sier noe annet enn det som tidligere er sendt ut til abonnenter, der de har snudd i denne saken. Og der sier de at abonnenter som ikke har alternativ nettilgang til kobbernettet allikevel vil få linjer rettet hvis det oppstår feil. Et selskap som vi har hatt kontakt med, eller som har tatt kontakt med oss, Visit Plura i Pluradalen, rett utenfor Mo i Rana, er en av de som har mottatt et slikt varsel. Det er en gründerbedrift som får gjester fra hele verden for å dykke i fantastiske grotter i dalen. Vil statsråden garantere, for de har elendig mobildekning, kan ikke bruke hverken ID eller nettbank, mobil-ID eller nettbank, og kan statsråden garantere at de som har så dårlig mobildekning ikke eller vil få feil rettet opp i fremtiden? Statsråd Astrup. President, med tilfredsstillende alternativer så innebærer det at man må ha 4G-dekning innendørs. Som tidligere nevnt i mitt forrige svar, så vil vanligvis 4G-dekning gi langt bedre mobilt bredbånd enn det man kan få gjennom dagens kobbernett. Og hvis det er slik at man må gå ut på tunet for å ringe, så har man ikke tilfredsstillende alternativ til kobbernettet, og det betyr at Telenor vil måtte rette feil i nettet og opprettholde tilbudet gjennom kobbernettet, alternativt bistå med å utvikle
et tilfredsstillende mobilt tilbud. Langholm Halsen. Takk igjen for svaret. Et positivt svar. Og statsråden nevnte Nkom, for de har nemlig også tolket EU sitt regelverk sånn at utbyggere av fibernett er pliktige til å legge doble rør inn i når de graver ned fibernett. Og dette fører jo til at kostnadene øker med 25%. Og utbyggerne hevder at disse ekstra rørene aldri vil bli brukt fordi at kapasitetsøkningen fremover vil bli gjort via mer effektiv teknologi. Vil statsråden ta denne saken opp med Nkom og eventuelt be de om å fjerne dette fordyrende kravet, sånn at vi får mer nett for de alt for små midlene som Høyre-regjeringen legger på bordet? Statsråd Astrup. La meg først få ta tak i det siste. Når det gjelder små midler, så bevilges det i dag over 200 eller rundt 200 millioner kroner til bredbåndstilskudd til områder av landet der det ikke er kommersielt grunnlag for å bygge ut. Det mener jeg er bra. Så skal vi passe oss for å havne i den situasjonen at, som Sverige blant annet har gjort, der de offentlige subsidiene er så høye at i realiteten bremser den kommersielle utbyggingen. Det investeres 10 milliarder kroner i norske ekomnett og bredbånd hvert eneste år i Norge. Det har gitt oss verdens raskeste 4G-nett. Det er en positiv utvikling, og vi må passe på at vi danderer våre offentlige virkemidler på en slik måte at ikke vi holder igjen den investeringstakten som de kommersielle selskapene har lagt opp til. Så jeg er ikke enig i den virkelighetsbeskrivelsen. Når det kommer til det konkrete punktet som representanten tar opp, så vil jeg be om å få lov til å komme tilbake til ham med et presist svar, slik han fortjener.